Ja, helikopteret nå på vei til, som sagt, Florida. Jeg skal på teknisk med det. Jeg får ikke opp landingshjulet, så jeg flyr med gear down. Det jo ikke noe særlig sexy. Heldigvis bare over havet, så det ingen som ser det. Men ja, så da reiser jeg til Spania og Italia på simulator.